Dansk stikkball, eller Shiraya, eller alle mot alle stikkball. Det er mange navn på den. Alle mot alle. Hvis du treffer. Så må du gå strafferunde rundt den grønne kjegla der. Og tilbake hit. Da er du fri. Kan du være med igjen. Hvis du tar imot den, da er det den som kaster som må gå strafferunde. Hun er fritt. Da teller det ikke.